Helt siden jeg var en liten guttunge, har naturen i Norge betydd alt for meg. Her har jeg fått de sterkeste opplevelsene i livet mitt. Jeg begynte å tenke på favorittstedene mine her hjemme på fastlandet. Hva har endret seg siden sist jeg var der? Det er denne ville og mektige naturen som har skapt historier om sagnomsuste skapninger som troll. Jeg hadde alltid trodd at dette ville vare evig. Aldri før hadde jeg opplevd en større forskjell mellom det vakre i fotografiene mine og virkeligheten der ute.